trygde hoppen kade og kan hive oss, skal ha sånn automatisk sånn klokke som spytter ut så og så mange, ikke sant? Ja, og så... Ja, og det er veldig parautomatisk. Du er geni, er det din oppfinnelse, eller er det... Det er faktisk min, så... Så vi har ingen garantier på om det faktisk blir... Vi har ingen garanti, men det høres jo ganske... Det høres lovende ut. Det gjør jo det. Og her hvor det er masse jord, skal du lage den farmen? Vi tenkte jo å ha den her nede, ellers så... Vi kan jo liksom bare utvide bortover der, liksom. Fy faen, dette her er så fint å se. Ser du det? Jo. Det gir meg fint, faktisk. Hallo. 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 Ikke gjøre sånn at jeg slår deg, du vet. Oi! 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 Sebastian! Sebastian! Jeg er en del besøkende. Skal jeg slippe dem inn? En del besøkende? Få se. En del besøkende. Hei, besøk! Koselig. Fy faen, jeg sa det mange, og du trodde ikke på meg i sted, liksom. Ser du der? Ja, jeg tror kanskje litt tigrene på deg. De har vel noe tiltrekkende med de der villager-lydene. Drown, altså. Ok. Jeg går ned til graving. Nei, Sebastian, kommer vi bare tre fra under meg. Sånn, vi sitter ned der. Jeg så blodbarn. Nei, jeg stikker ikke noe farlig sted nå, med så jævlig mye lag jeg har hatt. Det du er ikke farlig. Det er litt farlig med så jævlig mye lag jeg har nå. Det du er bare i tankene dine. Nei, Nether finnes. Det du er i tankene dine. Så du sier at Nether ikke finnes? Skal vi stikke et sted som ikke finnes? Yes. Nether er en illusion. Ja, men gi meg litt mer... Her, skal jeg fulle og steke det der, da. Ja da. For faen, jeg klarer det der, så tar jeg vindene for evig, alltid. Noah, nå ser du, nå flyr du. Jeg vet, jeg er en gud. Nei, I'm not a guy, I'm not a human, I am a god. You shall pain. Faen, ass. Ok, Sebastian. Kan du bare sånn skrive sånn... Vent da, jeg gjør det. Jeg har en sånn TP-greie til deg. Nei, jeg er sånn at du TP-er til meg. Fuck. Nei, men jeg dør jo aldri. Ja, mener jeg, ikke sant? Helt different. Different breed. Du dør aldri. I'm a different breed that you know. I'm never dying. I'm made of diamond. You can't touch my dick. But if you... Ja, jeg er kanskje litt dårlig freestyler. Ja, men det spiller ingen rolle hvis du er udødelig. You can't touch my dick if you don't know. Men det flakker. Det er en fucking trident oppå land. Jeg må ha hiv i. Nei, han er her. Nå legger du vel mye, altså. Hæ? Det var morsomt, altså. Hæ? Når de begynner å gå på land, da tror jeg at griser flyr. Det er miner! Det er miner! Miner drown trident. Å, fy faen. De ypper du ikke med, Sebastian. Jeg lover deg. De vil meg ikke ypper med. Han slo skelten. Han rette skelten. Ja, selvfølgelig. Kan jeg gjøre et baby scout på det, sånn? Please droppa. Please. Please droppa. Nei, så dropper han faen ikke. Åh, fy faen, så jævlig mye han kastet den der.
Hører du bysja? Ja, jeg hører bysja. Ok. Det er ikke bare du som hører bysja. Ikke bare meg. Mokka! Mokka, mokka, mokka. Mutti, mutti! Mutti! Nei! Nei! Den der Trident-kidden ødela hjelmen min. Ja, det så jeg jo når jeg holdt hjelmen. Den, jeg var sånn... Ok, det er litt overreagering, vel? Det var ikke jeg som fikk den creeperen til å springe inn i basen vår. Hvis noen spør, så var det Arsene. Ja, det er en creeper på basen vår da. Han vet helt klart hvor basen vår er. Jo, han er egentlig på nå. Han er i spectator mode. Han driver og prøver å griefe for oss. Nei, jeg synes han er i spectator. Man ser man ikke at man er... Hysj! Hysj! Hæ? Han har gått inn i sånn god-mode, så at vi ikke kan se navnet hans jeg på tab. Jeg er Gud. Jeg kan se alle. Alt. Ja, men han hacker. Han hacker. Det er derfor. Derfor. Peace. Please. Vi er venner. Vi er venner. Fuck. Jeg kan ikke løpe om blinde meg nå. Nå dør jeg. Enda verre enn å bli noe en blazeponer! Fuck! Han despawn da. Du... Det er, fy faen, jeg har ikke engang kommet på tastatur, og det går litt sånn, men fuck, ass. Wow! Wow! Nå er det litt mye... Da ble jeg kicket av for internet-connection-error, igjen. Jeg tror jeg tar en liten pause, ja.